Det finnes ingen kunstner som i løpet av sitt liv har gjort seg så bemerket og har blitt så verdensberømt som Picasso, og knapt noen har blitt så berømt etter sin død. Han malte allerede fullkomne portretter i gammel spansk stil som 13-14-åring. I løpet av sitt liv utviklet han en mangesidighet de fleste bare kunne drømme om. Han var maler, skulptør, tegner, grafiker, teaterdekoratør og keramiker. Han satte sitt preg på omtrent alt og alle, noe som har ført til at Pablo Picasso blir sett på som en grunnstein i kunsthistorien. Pablo Picasso ble født 25. oktober 1881 i Malaga i Spania. Han er den eldste i en søskenflokk på tre. Faren var en frikunstner som etter en tid forsto at sønnen hadde talent. Han tok på seg rollen som lærer for sin sønn og viste han at det ikke var bare med farge og pensel man skapte et bilde. Som 16-åring gjorde han stor lykke på en utstilling i Madrid med maleriet Vitenskapen og Barmhjertigheten, og ble belønnet med en gullmedalje i Malaga. I 1902 fikk han anledning til å stille ut noen arbeider i Frankrike hvor hans medutstiller var Matisse. Året tidligere hadde den blå perioden startet, der malte han alltid blåtoner hvor de kalde fargene understrekte følelser som ensomhet og utrygghet. Med motivene hans tolket han elendigheten i verden. Motivene bestod som oftest av prostituerte, gamle jøder, utmagrede gutter og tiggere. Picasso brøt med tradisjonene for valg av motiv og farge, noe som gav han mye oppmerksomhet. Han ble også kjent for den rosa perioden. Her ble han fascinert av skuespillernes og sirkusartistenes verden. En stor kontrast til det dystre og stygge som hadde tilhørt den blå perioden. Paletten lysnet og fikk innslag av rosa, beige og lyseblått. Picasso ble blant de som gav kubismen sitt navn. Med kubisme menes en stil der man tar tredimensjonale former og bretter dem ut til flate arealer, ofte overlappende, slik at deler av menneskekroppen ofte blir sett forfra, bakfra og fra siden på en og samme tid. En nese kan være frontal, mens øynene i profil. I 1937 brøt det ut borgerkrig i Spania, og Picasso fikk et oppdrag fra den republikanske regjeringen. Oppdraget var å male et murmaleri for den spanske paviljongen på verdensutstillingen i Paris. Her kom et av hans mest kjente bilder til liv, Guernica. Motivet ble hentet fra bombeødeleggelsen av byen Guernica for å vise hvilken grusomhet menneskeheten kunne påføre hverandre. I årene fremover arbeidet Picasso en del med andre materialer og arrangerte ofte utstillinger hvor han stilte ut sine samlede verk. Selv om Picasso hadde giftet seg og fått barn, var det lite som kunne stoppe han fra å arbeide med sin kunst. Han satte arbeidet fremfor familien, noe som blant annet førte til at denne delen av livet hans ble oppløst etter få år. Utallige kjærester og veninner ble med på å forme hans kunst. Gjennom bildene viste han sin kjærlighet ved å portrettere dem. Men etter hvert som han mistet interessen for deres selskap og forhold, ble også deres portretter mer forvrengte og groteske. Etter et langt liv som verdensberømt valgte han å leve de siste årene fremdeles energisk, men mer tilbaketrukket. 8. april 1973 dør Pablo Picasso, 91 år gammel, i Frankrike. Picassos arbeidsmåte hadde bestått av å arbeide hele dagen. Han arbeidet til og med dagen før han døde. Mange vil si at det verken har vært noen utvikling eller tilbakegang i hele hans maleriske periode. Ettersom Picasso aldri har eksperimentert, kan vi nesten sammenligne han med eventyrets Askeladden. Jeg søker ikke, jeg finner.